Hei, og velkommen til Folkcast, eller Folkene i bakgrunnen, eller hva nå enn vi heter. Vi har aldri kommet på et navn i løpet av 10 episoder. Mitt navn Frode. Og jeg Espen fra Folkene i bakgrunnen. Hvis du har snublet over dette her, og du biter deg merke i at denne episoden heter episode 0, så lurer du kanskje på hvorfor den heter det. Nå skal ikke jeg legge skjul på at vi allerede har lagd en episode 1, og vi har lagd en episode 2, og en episode 3, og alt opp til 10. Eller så hørte jeg over episode 1 igjen da. Og den er for så vidt grei, men jeg vet ikke om du har hørt den i det siste. Nei, den er ikke veldig introduserende. Nei, det er tre problemer min. For jeg husker det. Problem 1 er at vi har ingen form for introduksjon inn. Hvis du hører på den først, så har du ingen anelse hvem vi er. Vi har en sånn kjapp greie med at vi nevner sånn, hvem vi er og hvor vi jobber og sånt. Men det er så... Vi går ut ifra at du allerede kjenner til oss, av en eller annen merkelig grunn. Vi er jo ikke akkurat kjent. Det andre problemet er at etter at vi har kommet i gang, da vi har disse 10 episodene, så har showet liksom utviklet seg til å bli noe annet enn det det var den gangen. På den gangen så var det bare at vi sitter og snakker skit i halvannen time, liksom, at vi bare... Og så redigerer vi det til 40 minutter. Nei, men altså, vi sitter bare og riffer for å snakke bullshit, liksom. Og så, etter hvert så har vi fått litt mer struktur, og jeg har fått litt gjengående ting som... Yes, det er en av episodene til og med. Ja, så vi har litt forskjellige ting. Det er litt annerledes enn da, så jeg føler at første episoden, hverken du liker den eller hater den, så er ikke den representativ for resten av showet. Så dette er vår introduksjonsepisode på en måte. Ja, og vi tenkte vi skulle lage en episode der vi faktisk gir en introduksjon av hva showet er. Sånn at hvis du hører på denne episoden, så vet du omtrent hva det blir når det kommer til episode 5 eller noe sånt. Når vi liksom har begynt å få litt teken på det. Det tredje problemet vi har er at denne episoden er 2 år gammel. Og det er ikke sånn at 2 år er jævlig masse, men vi har jo forandret oss litt grann. Vi har litt annerledes tanker og synspunkter og sånt. Vi er mer rolig bak mikrofonen. Ja, og jeg lyttet på det der, og jeg tenkte, faen for forbannet nerd vi gjør å si det. Vi sitter og mumler om rettighetene til Marvel-filmer og sånt i 2 timer eller noe sånt. Det er dritt greit å høre på. Ja, så jeg tenkte vi skulle begynne med å liksom forklare hvem vi er og hva vi er og hva faen dette er for noe. For eventuelle lyttere som skulle komme, for nå har vi ingen. Det er fordi vi ikke har lagt ut nå. Ja, som sagt, jeg heter Frode. Og jeg er Espen. Ja, og vi er fettere. Vi har kjent hverandre siden jeg ble født. Ja, jeg er jo etter. Oi, shit. Det har falt PC-en i bakken, fordi vi har... Det er ofte tekniske problemer, men ja, jeg er et år eldre enn Frode, nesten nøyaktig 2 måneder ifra. Ja, så jeg har kjent Espen hele livet mitt, men han gikk et helt år uten å kjenne meg igjen. Et år med tragisk omgivelser, hvor han satt og kuttet seg selv som baby og sånt. De klarte faen ikke på han til å ete, han var en syl til en baby. Synes en crack-unge. Jeg ble født vei, det er sånn 1 kilo. Ja, du var født fordi at du... Jeg var født crackhead. Du var født deprimert fordi du ikke hadde meg. Fordi jeg ikke hadde folkene i bakgrunnen. Ja, så vi er fettere, vi har bodd ganske nærmt hverandre. Så vi har litt nærmere forhold enn fettere generelt sett har. Hvis de bor sånn, hvis det er en som bor sånn i... Vi har vel sjelden bodd mer enn 10 minutter under hverandre, liksom. Ja, bortsett fra et år når Espen gikk på skole i Voss, og et år når jeg var på utveksling i Canada. Mexico, med Canada. Alaska. Blander de her. Hva er det nordøstpassasjen du gikk på skolen? Så greien er at vi har holdt kontakt i livet, fordi vi er fettere som sagt. Og vi fant en felles hobby som... Ja, vi driver opp med fritiden og lager litt sånn medieting og sånt. Vi har en... Prøver å underholde etter beste evne. Eller underholde oss selv. Vi underholder oss selv først og fremst. Hvis noen andre begynner å se det positivt. Ja, altså vi lager videoen fordi vi synes det er jævlig morsomt. Og så legger vi ut på YouTube og håper på at andre ler for å gi. Ja, så vi lager YouTube-videoer, vi lager litt forskjellige ting. Vi lager animasjoner og sånt. Og nå en podcast også. Jeg tenkte også en annen ting. Jeg er forresten i skrivende stund 21 år. Jeg er... 22. Veldig, du sa jo at du var et år eldre med. Åh, ja, veldig, det er riktig. 1 pluss 21. Ok, ja. Jeg ser hva du mener. Nei, så dere lurer sikkert på... Se på meg litt av meg. Det første dere tenker på er sikkert, hva i helvete betyr navnet deres? Folkene i bakgrunnen. Og det er en ting som vi aldri nevner i første episode, som er en av grunnene til at jeg gjerne skulle ta opp her da. Historien bak det er at... i en alder av 14 eller noe sånt, så hadde jeg en skrivebordsbakgrunn av... en bergensartist, en rapper. Ja, Skift, eller Jave. Jave. Ja.
Det var Jave sitt, sitt soloalbum da. På det bildet så står han helt i forgrunnen. Og så står det to personer i bakgrunnen. Ja, han står i forgrunnen, og så sier jeg til Espen, det der er Jave. Og så står det to folk i bakgrunnen som, så sier jeg, jeg tror det der er, jeg tror, jeg visste ikke hvem de folkene var, så sier jeg. Altså, men de står der bak, og så ser det jævlig kul ut, som om de liksom er toppen av rapindustrien eller noe sånt. Så, hva faen er de? Og på den tiden så prøvde vi å... Vi prøvde i hvert fall å analysere, eller finne ut hvem i helvete de folkene var, og så klarte vi ikke. Og så syntes vi det var litt morsomt, og så begynte vi å lage noen vitser, og vi lagde en liten humorsketch som, jeg vet ikke hva som skjedde med den, jeg tror ikke den eksisterer på jordens overflate lenger. Yeah. Men vi kalte oss i hvert fall for folks in the background, og så var vi liksom, skulle vi være, vi syntes det var en... Gangsterrapper. Vi syntes det var en jævlig morsom sånn her kødde ting vi gjorde. Og så utviklet det seg til at vi... Vi brukte det navnet til en sånn middaggreie da. Folkene i bakgrunnen er vårt bedriftsnavn, hvis du kan kalle det enkelt. Det er jævlig, altså vi er, det er veldig beskrivende for oss også, for det, vi er liksom ikke hovedpersonen i en forsamling. Ja, det var det vi også kom frem til da. Vi liker navnet fordi at... Det beskriver veldig godt hva vi er og hvem vi er. Og, ja. Og vi driver med animasjoner og stemmeskuespill bak scenen liksom. Vi er liksom ikke... Ja, det er veldig sjeldent at vi er på kamera og sånne ting. I begge våre vennegjenger så er Vegard og Espen, vi er litt sånn, vi er ikke liksom lederen i gjengen, vi er sånn bak, folkene i bakgrunnen. Ja, altså vi er folkene i bakgrunnen. Ja. Altså, hvis du ser på et Facebook-profilbilde, så står det gjerne en høy med folk, så er vi mest sannsynlig den som står bak oss. Hvorfor skal det være et profilbilde? Du er sånn, sånn festløver som liksom... jeg ville heller tenkt et vanlig bilde. Ok, et godt eksempel er familiebildene til våre, så står vi alltid bakerst. Vi er ikke engang hovedpersonen i våre egne familier. Vi er sånn, de der to fettrene som... Spesielt siden du er høy, så... Ja, man ser som hodet som stikker frem. Så husker jeg, så, liksom på det ene bildet vi tok profesjonelt til og med, sånn, hos fotografer og sånn, med hele familien, og de bare, det er deg bakerst, og jeg er helt ute på den ene siden av den, sånn. Så liksom alt vi gjør er folkene i bakgrunnen, uten at vi vil det. Så det er... Det er forklaringen på navnet her. Vi har bare rett og slett holdt ved det navnet da. Det er 8 år siden vi har tatt til oss det navnet. Er det? Ja, 14. Nei, jeg tror det var sånn 2009, som er 6 år siden. Ja, ok. Ja, ja. Jeg gikk jo faen ikke 7. klasse. Det var 2 år etter det, så vi begynte med YouTube og Twitter og podd. Ja, men Espen, du bare utsetter det uunngåelig. Jeg vet at du har sittet og lurt jævlig lenge nå på hvilken type ertestuing og kohlrabistappe du skal kjøpe. Så, nå er introduksjonen ferdig, by the way. Espen er jo en entusiast av kohlrabistappe og ertestuing. Så er sånn i tilfelle du lurer på hvilken kohlrabistappe du skal kjøpe, da, så kan jeg si at din side har hjulpet deg, Espen. Dinside.no har laget en test av kohlrabistappe og ertestuing. Begge to i en. Jeg vet at du ikke klarte å holde på jubelen når du så dette. Jeg etter ertestuing jævlig ofte. Jeg er bare eneste på mandag. Så jeg kan si det med en gang, at det ser jo også de har... Det er veldig mange som liker å drikke proteinshakes. Jeg drikker... drikker kohlrabistappe. Jeg bare blander det opp og drikker det. Ja. Så hvis du lurer, Espen, så er det rett og slett Rema 1000 sin egen ferske kålrotstappe du skal kjøpe. Den har fått terningkast 4. Jeg liker at vinneren av testen har fått terningkast 4. Altså, det har jeg aldri skjønt. Liksom, hvordan kan... toppproduktet ikke for topp, altså hva er toppproduktet, hva er kvalifiseret som sekser hvis liker, ikke toppproduktet er en sekser? Jeg liker forresten dette som en test, for det er bare to i hver kategori. Det er fersk kålrabistappe fra Rema 1000, og så er det kålrabistappe fra Toro. Det er like logisk som å ha valg i Nordkorea liksom. Du kan stemme, men så kålrabistappen fra Toro har fått terningkast 1. Så du har valget mellom terningkast 1 eller terningkast 4. Eller så kan du lage den selv og få terningkast 6. Ja, så kan du være verre etter det. Ja, det kan du også. Men ertestuing, vet du at du ikke klarer å... Jeg vet at du kribler i fingrene til å finne ut av det. Fordi, ja, ja, det er min... Dette er en jævlig stor overraskelse også. For den som vinner i denne testen, det er også Rema 1000 sin ferske ertestuing, men den har også fått terningkast 4. Jeg lurer på om Rema 1000 har betalt denne... har bestilt denne testen. Bama sin ferske ertestuing har fått terningkast 3. Og, så det er mellom 4 og 3? Altså, nei, ertestuing fra Toro har fått terningkast 1. Så Toro har fått en... Men de har gått etter Toro, de har slaktet Toro. Ja. Så nå vet du det, Espen, når du skal på butikken i dag og kjøpe... Har ikke Hellstrøm noe?
Jeg vet ikke hvor gammel den gjelder testen. Det er sikkert rundt 5 år gammel. Det er siste gang de oppdatert din side, by the way. Vi finner aldri dagsaktuelle ting, så ja. Nei, det er... Jeg husker jeg en gang fant leserbrev fra sånn 7 år før vi. Det ble absolutt en faktisk, så det er bare til glede seg til det. Ja. Men du sier vel ikke at du har noe spennende til meg også, har du det? Jo, jeg har testet 48 grovbrød, men jeg kan gjøre sånn halvveis altså. Grovbrød? Jeg vet at du liker det framfor... Er det en sånn test som er basert på smak eller på næringsinnhold eller noe sånt? Vet du faen, jeg har ikke lest det igjennom det helt etter før jeg... Ok, Espen, jeg trenger å vite hvilket grovbrød som er best, så gi meg det... Beste. Ja, testresultater. Jeg begynner på den laveste forresten. Du vet hvilken som er verst, men det er aldri studiet. Kom inn her oppnå sist på en liste av 48 brød. Da er ja. Virkelig 48. plass. Det er skibrød med terningkast 4. Er bøn terningkast 4 er... Har de 48 brød, så er det ingen som var dårligere enn 4? Har de noensinne spist kneip? Jeg vet ikke om... Eller Pågen, eller Coop sine brød. Men, ja. Ok, det var litt kjipt, jeg aldri har hørt om det brødet, så det er ikke noe jeg kommer til å styre unna. Det har sånn nøkkelhull-greier. Har ikke alle grå brødet, da? Jo, mer eller mindre. Helt funnig. Jeg vet ikke om det er funnig. Det er litt rart at du ikke har hørt om det siden du jobber på en butikk. Det er jo veldig stor forskjell på hva butikker har. Nei. Men så er det Coop sitt Go-Man norsk grovbrød. Ikke spesielt høy grovhetsprosent, og fiberinnholdet kunne også vært høyere. Det er terningkast 4 i år. Er det nummer 47? Ja. Ikke gå gjennom alle. Du, jeg tar og trykker page opp to ja. Ganger, sånn at jeg kommer litt lenger opp. Da er jeg på nummer et eller annet, terningkast 4. Mesterbakeren Christiania, ikke spesielt. Bare hopper etter toppen, for faen. Ja. Jeg var jo Josefine brød, det var langt nede. Ta nummer 2, ta nummer 1. Jeg tar nummer 3 også. 3, altså. Topp 3. Nummer 3 er... Det tar en tid. Ok. Stund å scrolle opp, altså. Ok. Masse terningkast 6 her, altså. Her er toppen. Terningkast 6. Ingenting annet enn profesjonalitet her hos oss. Hæ? Bakehuset 100% grovt, heter den. Det var nummer 3. En av testenes vinnere. Bla, bla, bla. Og så er det Go-Man Nordtug sportsbrød av Coop. En av testene... Åja, det er faktisk linker på hver eneste test. Nei, eneste brød. Men større test. Større, for det står les hele testen. Nei, det er klart min. Hva er den store vinneren for svarte faen? Go-Man fiber og frø. Hvorfor har jeg aldri hørt om noen av disse brødene? Vel, to til toppene er Go-Man, Coop sine brød. Ok, jeg vet ikke hvor det er en Coop engang, så... Ut på Måseskjøret det kommer til. Men faktisk så ser jeg at fjerdeplassen også er et Coop-brød. Sjette, syv, åttendeplassen er også et Coop-brød, og... Er denne artikkelen relativt ny for oss? Jeg så den her om dagen, så... Ok, ja. Men det vet ikke at den er ny, altså. Nå vet vi hvilket brød vi skal kjøpe. Det var jo ikke godt verdens mest underholdende test det, altså. Jeg hadde håpet mer slakting i så omfattende test. Det kan jeg gjerne si meg inn i. Men det kan jeg må si forresten til lytterne. Lytterne. Og selv. Moren vår. Hvis dere hører igjennom disse episodene, en ting dere fort vil bite dere merke i, er at jeg går fra å snakke tydelig, sånn at jeg prøver å gjøre noe så hardt jeg kan, til å plutselig... Jeg tror jeg har samme tendensen jeg går i. For plutselig så hører jeg gjennom min egen podcast, og så skjønner ikke jeg hva jeg selv sier. Plutselig hører jeg bare... Det er sånn en latter og mumling, en sånn fnising. Hva helvete er det jeg sier for noe? Ja, det har vært et par ganger, det har vært sånn, vi sitter og mumler, så plutselig sitter begge to og ler. Det er sånn, jeg sier et eller annet jævlig lavt som du hører, som ikke mikrofonen hører, og som jeg ikke forstår i ettertid, selv om det er jeg som sier det. Og så hører vi sånn... Teit liten fnisete latter, som ikke gir noe mening. Så hører vi sånn... Det er sånn Det var diskutering i latter. Ja. Så det vi vanligvis diskuterer i denne podcasten er bare egentlig alt mellom himmel og jord. Det er mye sånn der mye mumling om filmer i disse sånn... Har du sett noen filmer i det siste for eksempel? Sånt. Ja. Og de filmene som pleier å interessere, eller interessere oss som vi ser frem til og sånt, det er vanligvis superhelt filmer og sånt, det... I år er det Star Wars, da. Star Wars, for så vidt. Og James Bond kommer snart. Åh, jeg kom på noe angående superalter og sånt. Men det var noe jeg tenkte bare om dagen.
Husker du lesehesten? Ja. Ok, for de som ikke er fra Bergen eller, fra, eller som, jeg vet ikke om det, en, om det var en butikk som var i andre byer. Det var vel egentlig bare to butikker, tror jeg. Det var tre i Bergen. Men det kan godt være, det kan godt være at det var andre steder også. Når vi var små, rett nedenfor skolen vår, så hadde vi en butikk som heter Lesehesten, der de solgte gamle bøker, gamle tegneserier. Brukte bøker, brukte tegneserier. Man kunne selge ting der, man kunne kjøpe ting der. Det var en sånn veldig sånn koselig type butikk der man kunne begynne å se og liksom. Det som var spennende med den, for min del i hvert fall som liten, og som jeg har samlet litt hjertetid, det er ikke det at de solgte jo ingenting interessant der. Det var jo bare piss i hyllene der. Det var liksom denne følelsen av interesse. Nei, det er denne følelsen av liksom at du skal finne den skjulte skatten, eller liksom, helvete, her, kanskje vi finner en juvel fra 80-tallet, eller liksom at du liksom går inn der og leter litt, sant, og så finner du et eller annet som du har lyst på, eller noe sånt. Du kan jo nevne, siden dette introduksjonspodcasten, at du er veldig interessert i tegneserier. Jeg er ikke veldig spennende i tegneserier. Ja, du er mer enn meg, for å si det sånn. Ja, ok. Det som er pointet da, er at det er litt sånn samme følelsen som man har hvis man går på loppemarked eller noe sånt. Altså, de selger jo bare drit for sånne steder. Det er jo absolutt ingen, det er bare sånne hyller med piss, liksom. Tomme fyrstikker, esker. Det er sånn her, jeg skulle jo en lysestake fra bestemor min, laget av sånne der kobber og dritt som ligger og slengt ut av bord. Laget av glassfiber. De har ikke ryddet, de har ikke organisert det på noen måte, det er bare slengt opp på sånne bord og sånn, kommer du. Men det er liksom litt sånn samme følelsen, for du går der og tenker sånn, kanskje jeg finner noe kult, sant? Og så gjør du aldri det, men det er sånn, den der mentaliteten der. Yeah. Og det var det samme med lesehesten. Og det var i hvert fall tre i Bergen, når jeg var liten da. Meg og Markus, en god venn av meg, vi pleide å gå der ganske ofte og bare kjøpe drit. Du kan kjøpe sånn gamle billige blader, sånn 5 kroner, sånn drit liksom. Det som er grunnen til at jeg kom på det da, var fordi at jeg tror det var rett før jeg dro på utveksling til Canada, så begynte jeg å få litt interesse i tegneserier igjen, fordi at nettopp kom det ut Avengers og den tredje Batman-filmen og sånt, så jeg var liksom, jeg var liksom litt sånn inne i superhelter og sånt. Og så, superhelt-tegneserier er jo ikke noe som vi har en spesiell kultur med å selge i norske butikker, sånn, det er ikke sånn du går på butikken og kjøper, så for å få det så må du liksom gå på sånne tegneseriebutikker og sånt. Ja. Og så lager jeg merke til at de leseresbutikkene, jeg tror først så stengte den butikken som var i Stanggaten, det var en butikk der. Ja, så den i Øvregaten der vi gikk på skole. Ja, den rett nedenfor skolen vår ble lagt ned. Og så la de ned den som var i marken til slutt. Så i løpet av det året der, så tenkte jeg sånn, faen, hvor kjøper man tegneserier? Så begynte jeg å google det litt og sånt, og så fant jeg frem at det var en butikk som var i, den var nesten i nærheten av den skolen. Ja, jeg vet hvilken du mener. Rett ned i gaten for, ja, til høyre liksom. For skolen vi gikk på. Der var det en, det er en butikk der. Så fant jeg den på Google Maps. Så tenkte jeg, hvorfor helvete har jeg aldri sett den før? Så tenkte jeg, jeg skal gå innom der. Ikke fordi at jeg hadde lyst til å kjøpe noe nødvendigvis, men bare fordi at jeg hadde lyst til å støtte liksom konseptet. For det at, som sagt, det er en sånn skattejaktaktig. Jeg liker den følelsen mer enn jeg liker produktene de har der. Ja. Jeg stakk innom der en dag på vei hjem fra skolen. Og det jeg la merke til med en gang. Det var jo sånn 2 år siden, ja. Nei, det var før jeg dro til Canada. Nei, forresten, det var etter du kom tilbake fra Canada. Ja, det var for noen år siden. Ja, så det var 2 år siden. Jeg gikk forbi der, og det første som slo meg var ok, det som er kanskje viktig å forklare for dette, er at jeg er veldig klein sosial. Jeg liker ikke kleine stillheter, og jeg er også veldig lite glad i kleine stillheter. Ja, men jeg er lite glad i kleine stillheter, og jeg er enda mindre glad i sånn klein small talk som man gjør for å hindre kleine stillheter. Vi er konfliktsky og ja, så alle sånne situasjoner, så det, ja, så det, alle sånne situasjoner er ekle. Og det første jeg slo meg med en gang jeg gikk forbi denne butikken, var at man kan se inn fra vinduet at butikken er liten. Den er mindre enn 10 kvadratmeter stor, liksom. Det er en sånn absurd liten butikk. Mindre enn studio. Ja, så vi gikk inn i nei, så jeg sto utenfor, så det er sånn første gangen jeg gikk forbi, så tenkte jeg, ok, vet du hva, jeg bare går rett forbi, jeg gidder ikke gå inn lenger. For det er så greien at den er mindre enn 10 kvadratmeter, det er en kasse. Det er absolutt ingenting for han fyren som jobber der å gjøre, siden det bare er liksom hyller rundt veggene. Det er jo ingenting ryddig der, hvis han har satt i plass, så har han satt i plass. Det er ikke noe spesielt mønster på det, eller. Så han sitter bare der, og det er ingen musikk der inne, det er ingen, han har ikke engang en PC på disken, jeg tror ikke engang han satt og leser tegneserier, jeg tror han bare sitter og stirrer ut i luften, liksom. Fan, det gjør ikke engang jeg som har en kontorjobb, jeg sitter jo og gamer. Ja. På kontorjobben min. Så, jeg hadde bare veldig motvillig å gå inn der egentlig, men jeg hadde lyst til å støtte stedet, som sagt, fordi at jeg hadde lyst til at det skulle holde seg åpen og sånn. Og det, var, det er aldri kunder der inne, så det er liksom, jeg kan ikke liksom blande meg inn i mengden og gå inn der, så det må stå der og stå klein til siden av en fyren som jobber der. Nå kan man plutselig si, hei, har du lyst til å gå på bakrommet?
bakrom. Det är ju inte för bara bakrom. Okej, okay, har du lyst til å gå bak kassen och suge mig? Det snarare ringer mig. Nej, men du vet aldrig kaffe vad sån gamla folk säger. Ja, sagt om det gala, det er et vanlig fyr. Altså, når det en person i en butikk, så en automatisk gala i mine fordommer. Men greit, så jeg tenker, jeg har lyst til å støtte stedet da, så jeg stikker inn der, og jeg går inn, og det jævlig kleint å stå der, for det, som sagt, jeg har lyst til at det som skal være sånn skattejakt, jeg går inn der og leter blad i alle bladene helt til å finne et eller annet som jeg skikkelig lyst på. Plutselig tar han det på skolen og sier, gå ut. Fan, nei, det ikke det jeg redd for, jeg bare redd for at det skal være kleint. Nei, det var det som skjedde. Nei, så jeg har liksom lyst til å begynne å blad og sånt, men jeg har ikke lyst til å stå blad hvis det sånn helt stille, og det står en fyr og stirrer meg i nakken hele tiden. Du, han hører bladingen din. Ja, liksom når det sånn at jeg kan høre begge to puste i rommet, liksom, da Nej, bara som vanlig pust liksom. Jag står och så jag bara går in där kjapt blar igenom bara finna ett land som är sån halvvägs lust på för jag har inte lust att vara där längre än imorgon. Så bara skaffa mig ett land jag har lust på och så visar det sig att jag inte tar kort där så jag går ner och tar ut någon kontanter. Och så brukar jag sån 200 kronor eller något sånt. Säkert halva dagslönen annars. Eller dagslönen annars. Halvparten av den butiken tjänar på en dag. Så jag köper det och så går jag ut. Jag ska gå tillbaka en annan dag och köpte ett land för 100 kronor tror jag. Bara för liksom är det så sött istället. Har du nettopp fått med jobb og sånt, så jeg hadde lyst til å... Men så bare støtte det å gå inn, fordi det var jævlig kleint. Og det som var så jævlig morsomt var at hver gang jeg gikk forbi den butikken i ettertid... Så bare står han klistret opp etter vinduet og bare, «Hei, kom!» Ja, det faen ikke langt ifra. Han satt bare kassen, og så så han gjennom vinduet på at jeg gikk forbi, og så kjente han meg igjen, så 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 han med sånn lengselig blikk, og sånn der trist, og jeg fikk lyst til å spille sånn fele musikk, for han stod og styrret meg med sånn... Den her flåklypen musikken. Ja, han stod sånn og styrret meg, det du leser i situasjonen er, «Vær så snill og kom inn!» han bare, du er kunden min! Ja, han har sikkert tre stamkunder, og så har han endelig fått en ny fyr som kommer inn og bruker toene. Men det jo litt rart da, siden det jo faktisk et relativt OK tegneseriemiljø i Bergen. Det er, jo ikke, det er jo ikke relativt stor altså, Og kan... Raptus sin eier har jo en bar rett opp i gaten liksom. Kanskje han bare går ned og sier jeg kjøper alle bladene. Det er jo ikke stort etter, i sammenligning med et hvilket slags annet marked i. Ja, men sånn i Norge så, det er kanskje sett. Sikkert sånn 10 folk som er villige til å kjøpe noe der i hele Bergen altså, ja. Altså, de som er innsett tegneserier i Norge er jo sånne skikkelig uber-nørder som liker sånne manga og sånt dritt, og de stikker jo på Outland eller noe sånt. Hentai, helst. Ja. Altså, de går jo ikke inn der, og uansett, til og med hvis absolutt alle som liker tegneserier i hele Bergen har gått inn der, så har det ikke vært nok til å omsette. Det stedet kommer til å legges ned i løpet av ett år, sikkert. Hvis det ikke er det, da. Men i hvert fall, så var det så jævlig kleint å gå forbi der, for han kjente meg igjen siden jeg var en av de få kundene han hadde. Jeg hadde vært der 2 ganger, men han kjente meg igjen en gang. Så jeg bare, fan, det fikk jævlig dårlig samvittighet, så jeg begynte å gå en sånn lang omvei rundt, eller jeg gikk opp en av de andre gatene i stedet for. Jeg tror faktisk jeg hadde bet i meg og kjøpte et blad der. Den ene gangen, som hvis han hadde sett. Nei, men forresten, det tror jeg ikke jeg hadde gjort. Men også, i tillegg så måtte du ha kontanter, så jeg har gått rundt med kontanter, så jeg kunne ikke... Jeg bruker nesten ikke kontanter i hele tatt. Jeg bruker aldri kontanter. Jeg har lyst til å støtte, jeg liker konseptet med ideen, men det er alt for kleint å stå i en butikk med, som er så liten, det går ikke an. How Outland da? Ja, men altså Outland er jo, altså pointet er jo at jeg har lyst på at... Det selger jo ikke bare manga da. Nei, Outland selger jo supertenser og sånt de også, men de selger jo sånne der... samleblader og sånn sånne ja, ja, faen jeg har vet du hva, en ting med sånne tegneserier jeg føler at mumlingen har begynt igjen jeg. Ja, en ting med tegneserier jeg har en sånn kalender jeg fikk av Elisabeth til jul i fjor, tror jeg ja. Og det var sånn ponduskalender og så av og til i den ponduskalenderen så plutselig dukker det opp lunsj og Zelda det er to for andre ja. Tegneserier Og jeg bare, hva faen? Blir jeg nødt til å regne opp antall prosent de med, og så be om avslag for det? Altså, jeg vil ikke slenge dritt om lunsj og selge eller noe sånt, men jeg synes ikke det morsomt i det hele tatt. Men nå var vel også pointet med denne podcasten at vi skulle la være å snakke om skikkelig forbanna nørdete ting. Nå tok det på barn. Jeg vet. Men jeg synes det en dårlig gjort. Jeg vil ha pondus. Jeg vil ikke ha selge. Lunch er helt ok hvis man kjeder seg. Jeg tror motargumentet der er at det sikkert står på pakken at det inkluderer litt grann etter. Jeg vet ikke, det var ondt. Nå skal vi gå over til en fast spalte som vi har. Hva er det?
Det er scenariospalten. Åh, er scenario? Jeg må forklare den før hver eneste gang vi gjør den, bare fordi at... vi har nesten aldri ført vår egen regel for denne spalten. Spesielt siden at det er første episode, episode 0 og greier. Hver av oss kommer på et scenario som vi baserer den andre personen i, og spør i bunn og grunn hva vil du gjort. For å så starte en dialog da. Vi lager en situasjon der vi prøver å presse den andre i submission. Nei. Vi prøver å starte en dialog der vi spiller karakterer og sånt. Ok, Espen. Telefonen ringer. Ring, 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 ring. Jeg antar jeg legger på da. Nei, ok, jeg tar den. Bare for the sake of... Nei, du skal ikke si du tar den, du skal si hallo. Hallo? Hei, dette er Espen. Ja. Supert at jeg fikk tak i deg. Du, du har vunnet en stor konkurranse, du. Ja, ja, ok. Hva er konkurranse? Espen, hold deg fast. Du skal få lov til å synge i en live-opptreden med Miley Cyrus for veldedighet. Ok. Hvordan vant deg? For det, når du trykket, du installerte et eller annet program eller noe sånt, så trykket du, ja, jeg aksepterer vilkårene, og så stod det et eller annet om at du skulle delta i konkurransen, og så trykket du OK, uten å lese. Jævla onion browser, nevnt. Er du klar eller? Det er i morgen. Altså, kommer til Bergen, så du trenger ikke reise så langt. Det går fint, Espen. Bare kom innom det. Med tanke på... Ja, ja, selvfølgelig. Er du flink å synge? Nei. Nei, jeg bruker autotune. Er du flink å danse? Nei. Nei, vi tar noen sånne kjappe kurs rett før du stiger på scenen. Så, jeg vet at du har gledet deg jævlig til dette. Du er vel, har vel hun som et idol og jeg her, og... Ja, så du er veldig glad for dette, antar jeg. Ja, siden jeg får veldig det, så driter jeg i det. Ja, så jeg gjør det. Supert. Du drepte snøret, din kukk. Faen. Altså, jeg er veldig sånn liberal når jeg kommer til å gjøre sånne ting. Ok, det var sånn. Jeg hadde tenkt å plassere opp et scenario som du kommer til å hate, som du kommer til å argumentere imot, men greit nok. Hvis du er så villig til å ha med på det, så kan jeg bare henge med i helvete. Jeg tenkte å spille på samvittigheten din med døende barn som veledigheten var for og sånt, men jeg visste ikke at du kommer til å være så villig til å ha med på det med en gang. Så greit nok. Det var slutten på det scenarioet. Ja, altså, jeg hadde ikke beredd meg, altså, jeg er ingen... Nå har jeg plutselig lyst til at du skal vinne en sånn konkurranse. Jeg har lyst til å se deg synge og danse med Miley Cyrus, for sånn jævla morsom. Jeg tenker bare, hva faen, det er gratis promotering for folk i bakken, og jeg gjør det for sånne gode ting, så jeg har jo lett gjort det. Ja, faen, spent. Du gjør alt. Greit, ta litt scenario da. Det gikk kjapt tomt for gass. Ja, det tok vel ikke engang en minutt. Hva ville du gjort om du var i en zombie-situasjon, og du var i sentrum av en studentbygd sammen med en gamer-kompis, sånn slask-boms-aktig fyr du har kjent i en rekke år, og en karakter vi har skapt som heter Aril Brønstad. Vi bør kanskje forklare hvem Aril Brønstad er. Hvorfor kunne ikke du bare formulert det som hva du gjort hvis det var en zombie-apokalypse og du var med en... Ok, men det er jo kjapt gjort å forklare hvem Aril Brønstad er. Ja, men... Han er en bro, østlandsk bro som liker å trene og drikke proteinshakes hele dagen. Ok, så det er som jeg spør for. Hva har jeg gjort så jeg var... Hva har jeg gjort? Men nok en gang, dette er jo ikke... Nei, altså, jeg bryter alltid reglene. Ja, ok. Hva jeg hadde gjort hvis jeg... du er i sentrum, og du hører masse skyting og hyling og leing oppi... ikke leing. Oppi fjellsiden eller noe sånt. Ok, så det er masse zombier. Hva hadde jeg gjort? Jeg vet at alle andre driver og gjør sånne mentale... forberedninger. Sånn ja. Prepping, som de kaller det på Discovery Channel. Jeg kjenner masse sånne folk som alltid sånn... hvis jeg hadde vært i en zombie, så hadde jeg gjort det. Alle som sier fra som er det overlevende zombie-apokalypse, de dør første dagen, tenker jeg alltid. Men jeg har aldri vært noe spesielt tilhenger av zombie-kategorien, så jeg har liksom aldri tenkt over det. Men siden du spør meg... Du blir dratt inn i det, enten du liker det. Altså, hvis du ser på zombiefilmer, altså det er ikke noe som de er glad i zombier, men de er med på det for det jo. Jeg vet faen, jeg hadde gått til, jeg hadde skaffet meg jævlig masse hermetisk mat, så hadde jeg låst meg inne på et rom med, jeg vet da faen, et eller annet våpen jeg er klart for tak i. En øks. Jernvann handler en tom for alt, alle skarpe gjenstander. Ja, men det trenger ikke være så jævlig skarpt, så jeg kan skaffe meg baltre, eller bare rød eller rød eller sånt, så går det fint da. Jeg vet da faen, hva er det zombier kan gjøre i en oftin? Ja, de går jævlig sakte, og de tygger deg. Ja, ok, men slår de vekk da. Hvordan dreper man zombier? Ja, du må ta hodet ditt.
Ok, som sagt, det har ingen forhold så. Ok, så jeg må slå det i hodet. Å slå en zombie er jo, altså det funker jo, men det tar jo et par slag, da. Ja, men du har allerede sagt at det er stengt i jernvandet, så jeg får kjøpt noe skarpt, så jeg må bare... Vi har jo kompisen, jo. Du kan jo knerte de, og så bruke beinet de til, til å lage på. det gjorde de i steinalderen. Det ble ikke mye dialog av dette i det hele tatt. Du bare omformulerte på en sånn måte at det ble til en dialog. Du skulle vært den der... Harry eller Brunstad. Du skulle vært han, skulle jeg... Ok, vi kan gjøre det sånn. Ok. Jeg har ikke gjort noen stemme til han. Ok, men litt, dette suger, for jeg har aldri forklart hva jeg skulle gjort. Ok. Ok, dritt i dette, fang dette. Jeg hadde... Hva ville du gjort? Jeg ville... Vet du faen, dødd? Altså, jeg har null overlevelsesinstinkt. Ok, jeg tenker at jeg ville dødd, jeg også, siden jeg ikke har noe forhold til disse zombie-greiene, og jeg ikke... Jeg tror jeg ville... Kanskje hvis det er studentbesøk... Kunne jo gått på universitet og sett etter med sånn antibiotika og sånt, men det er sånn basically det jeg vet. Så tenker jeg kanskje at jeg hadde funnet til mat som har god masse konservering. Ja, som sagt, jeg ville gå til hermetikkbokser og bare tatt med et par jævler og sånt. Jeg vet ikke om det var så mye mer å gå videre på. Nei, det er altså, jeg stilte egentlig ikke esiliterte spørsmål. Skal jeg komme på et nytt scenario på rappen, siden vi ikke fikk gjort noe ordentlig dialog forrige gang? Ja, vi kan jo det. Point. Ja, vi har allerede drevet oss ut. Vi skal liksom vise disse folkene hva scenarioet spart ned for nå. Og så kommer jeg på en jævlig dårlig en som du ikke gidder å spille videre på. Eller som du ikke kan spille videre på. Og så kommer du på en som ikke har noe dialog i seg. Ok, du sitter hjemme. Ok, du sitter på do. Sitter og driter. Ja. Og så plutselig kommer du til. Er du på vinduet, veggen eller døren? Har du vinduet på dassen? Det er sånn ryggelite vinduer, ikke? Nei, de er inne i leiligheten din, de står på... Altså, de er inne i stuen din og banker på døren til dassen. Ja, ok. Ja, ja. Hallo, hvem er du? Hei! Hei, du er opptatt. Hva faen? Det er en toalett. Det er min toalett. Nei. Ta opp den jævla døren med en gang, for jeg knuster den ut. Hva er det du sa? Hva sa du? Hva er denne mumlingen for noe? Jeg skal bare drite ferdig. Du skal faen ikke drite før det på min do. Kan jeg drite på gulvet, da? Kom litt halvet ut av meg en gang. Kan jeg få tørke meg? Kom litt halvet ut av meg en gang. Jeg tror jeg hadde sjekket om døren er låst. Kom litt halvet ut av meg en gang. Du snakker så sånn spakk. Jeg slukker opp med tærne lukket. Kom litt halvet ut av meg en gang. Jeg hører ikke hva du sier. Jeg gjør noe. Ok, han river opp døren. Driter at du ikke åpner. Men jeg har jo låst døren. Han sparker den til helvete ned. Han river, skrur av hengselen. Han skal inn. Han skal inn der. Og så når du åpner døren, så står det en sånn jævla tynn nerd med briller som er jævlig forbannet. Sånn en halv meter høy, og så har han briller og jævlig spinkel og sånn. Jeg skjønner ingenting. Ok, hva hjelper til du gjør på dassen min? Jeg bruker den. Brukte nøyen dass? Jeg måtte sånn, jeg har rennere, så jeg måtte bare ta den første dassen jeg fant. Og så tar han frem, for at det kommer til å ende sånn. Jeg tror den til å ende med våre mord. Ja, det som er greiene med disse scenariene er at de har en tendens til å alltid ende med at noen har en kniv og setter Espen i en situasjon som ikke går an å komme seg ut av. Altså det pleier å være at vi setter hverandre i situasjoner der vi bare slår den andre til han gir opp. Ok, han sier... Mer eller mindre. Han tar i hvert fall fram en telefon. Ok. Og så ringer han til politiet. Ok. Og så kommer politiet. Hei, hva skjer der? Hvor skal du komme seg ut av halvet ut av dassen, men? Skal ikke politiet svare han okay på dette? Ja, ok. Så det er din dass? Ja! Sier jeg, nei, jeg har bodd her en stund. Åja, men så det er det din... Er det din dass? Jeg tror ikke, er det det? Ja, det er din dass. Ok, ja, ja. Ja, hva faen? Hvem er du da? Jeg bor her. Jeg bor her også. Hvem... Har du leiekontrakten din? Skal få meg ut, så sier han. Skal få meg vrenge hodet ut av det! Så bare hiver han seg mot deg, så må politiet komme mellom og holde han tilbake igjen. Kjenner jeg Bergens politi rett, så drar de han ut i skogen og skyter den. Men det visste jeg faktisk at han eier dassen, så... Er det han er leier hos? Nei, han har rett og slett bare kjøpt den... han er bare avbrøt i kontrakten. Han har ikke kjøpt den av foreldrene dine, eller av eiendommen her, eller noe sånt. Han har kjøpt
av staten. Han köpte kloaksystemet. Nej, han har köpt den lilla fläcken på kartet så att det är hans eget han är hans egen nation, han äger Det är vanligt plott i många såna här tecknefilmer och serier att liksom tillfälligtvis den tomten är utanför landet. Ja, det är nog i Family Guy, tror jag. Jo, och Donald tror jag. Men så liksom tänker jag att nej, men, i den situationen så är den fläcken med Don utanför Norges egendom. Nej, nej, den är Norges egendom. Han har köpt den av Anna Solberg. Han bara slängt honom pengar under bordet och så. Det kan se ut som något som kunde skett med en bergensk politiker. Och så, antar han en gång att nej, Anna, gå ut för att du vet det. Så han kommer och ska ha dassen. Han ska inte ha huset för han ska gå över dassen. Han kommer för hemligdåren. Nej, det är hans dass. Han ska bara gå in den vägen att han är drittig. Han bor ett annat stycke undan. Han bor på Möllenprisen. Det är fan, det är ju inte så. Visst när man ska på do så är det ett stycke den igen. Ja, okej. Men kan man bräckt han bor på Möllenpris? Men sen när han inte har någonstans att gå så slutar vi det där, tror jag. Och så var det... Vi kan bara säga att det blev kivet i hela han. Ja, han stack det i kniven. Han stack det i halsen med en kniv. Ja, politiet alltså. Politiet som han har gett lite pengar till. Okej. Okay. Så det var en eländig introduktion till scenariospalten. Så det var att glädje dig till den nästa uke. Nästa uke. Som om det är ukentlig. Som om det är nära den uken längre. Vi lagar det så när vi gillar. Vi lagar 10 episoder på 2 år. Så kan ja, alltså de första sån 4 episoderna i löpet av 2 år. Och så plötsligt sån... Ja, så kan man ha 5 episoder på 2 uker. Ja, jag byggde ett studio till åker lite. Och då började vi att laga podcaster lite ofta. Och vi brukar ordet studio jävligt liberalt. Jag läste läsa upp en artikel. Ja, det var det. Det var det. Vi har ett sånt whiteboard vi har skrevet shit på oss. Och ja. Här står det artikel. Så nu kan jag stryka den ut. Så får man till sig forse sånn kontorbygg eller noe sånt, at du har et sånt whiteboard med, som ser ut som en tavle sånn som på skolen liksom. Men det er bare en sånn liten ding som man kjører på IKEA. Man, som biltema. Ja, mye bedre. Og den står ikke på noen stativer, noen, den står på en gammel stol. Jeg vet ikke om jeg gidder å lese artiklen så mye som jeg har lyst til å forklare den til deg. Forklare den i deg. Du vet at paven nettopp var, var på besøk i USA, sant? Ja. Men altså, greien er at disse her amerikanske politikerne, de spiller jo jævlig masse på religion som deles av plattformen sin, som at de skal, at, for det er så jævlig religiøse i USA, at det selger jævlig bra å fremstille seg som kristen. Så når paven kom på besøk til USA, så skulle alle sammen liksom suge kukene hans, og liksom, alle sammen skulle latt som om de var beste kompis med paven. Og paven bare... Fuck you. Men det som skjedde var i hvert fall at det som får meg, hvis jeg hadde vært president og jeg allikevel ikke hadde noen politisk karriere for meg, det er rett i å smuske. Jo, det er bare takk. Fuck han. Ja, det kan jo Obama så gjøre. Jeg liker den nye paven, så jeg vil ikke sagt det, men hvis det var for eksempel sånn Putin, så bare han Putin, han kan suge sin egen kuk. Men det som skjer i hvert fall at paven holder en pressekonferanse, og som alle andre pressekonferanser, så har han blitt gitt et glass med vann som han skal drikke mens han snakker, som han ikke drakk opp tydeligvis. Så med en gang paven stakk, så stikker en av de demokratiske representantene fra kongressen, eller hva faen. Han løper opp til podiumet der paven stod, stjeler en glasset. Og så drakk han en liten slurk av vannet, og så ga han en liten slurk ned av vannet til konen sin. Fordi at han liksom, hva faen, dette er paven sitt vann. Hellig vann. Ja, og så sier de til han... Jeg tror det var advokat og satan. Jeg tror det var avisen som skrev. Jeg tror ikke det er heldig vann siden han ikke har vel siden etter. Men han bare, nei, nei, det handler ikke om det. Det handler bare om at jeg skal drikke vannet til paven. Og så stod han med sin masse kompiser inn og bare, kjekk, du har jo glasset, jeg har paven sitt vann. Og så sa han, dere får ikke lov å drikke det. Det er masse bunnsvev oppi her og sånt. Han sier at det er en gammel mann også. Ekkel, gebiss han slenger oppi. Det er sånn en seikt vann. Det er sånn en gul klatt oppi. Det ligger så skrå. Ja, men han får i hvert fall inn masse kompiser og sånt, sier han, hør vannet på paven, og så sier han, du kan få ikke lov å drikke ut det da, du kan få bare lov til å ta fingeren opp i det. Hva faen er det? Så alle sammen bare, hør, vet du, så begynner jeg, altså alle sammen er helt bare obsess med det, bare vannet. Så finner du den artikkelen? Ja, så blant på VG eller noe sånt. Fyren jeg snakker med er forresten Bob Brady, en demokrat. Og der står han og skjenker deg. Han står og skjenker deg i munnen. I helsike, han har denne ung kone. Sånn, by the way. Ja. Hun er sånn i 60-årene, hun er sånn
den midten av 30-årene. Nei, jeg vet, hun må jo være 40. Men, men disse morsomme bilder som er ved saken er at han står og mater rundt vann, eller han står og skjenker vann opp i munnen, sånn jævlig sparsomt for at han ikke går tom for farvevann. Og så, og så står konen, og konen holder ikke på glasset, hun har hendene ned, mens han holder det inni henne sånn. Nærmere, så sitter hun. Du får faen ikke lov å røre dette jævla, parvevannet, altså det er mitt. Og så kommer de her kompisene, du får faen ikke lov å drikke dette, du får dyppe fingeren opp i det. Hva faen? Det er syk jævla. Altså, så, du har sett, jeg har en hund som heter Hera, hun slever som faen. Ja. Har du sett vannskålen hennes? Nei, det har sett jævlig ut. Det er veldig mye slev, og det er veldig tjukt og ekkelt. Jeg ser for meg det, liksom. Hvorfor ser du ut for deg paven din, når det er ekkel, grisete jævel? Nei, for det er sånn jeg, den mentaliteten jeg har, alle sine drikker, alle sine vann. Jeg ser for meg paven tar en snurke vann, og så gulper gulp opp et spy opp i koppen, så snurrer han ned i den jævel gebissen, og slikker opp, ligger sånn. Sitter sånn og griner opp i glaset, så lager han en snurr. Alle kroppsvesker, men så går vi. Det er et jævlig sånn brun, grønt vann. Sånn sånn gammelmannshoste. Sånn der så spytter han ned i glasset. Så kommer sånn skrå tobakken ned. Ja, vi kommer til å bli drept av Gud hvis for disse pave. Nei, de tilgir oss for dette. De er kristne, de vet du. Jeg må gjøre det på do, men det jeg har lyst til å gjøre egentlig er at jeg blir ferdig med dette før vi går på do. Vi får ta det ganske kjapt. Minifortellingsstund, hun sier ja. 108. For de av oss dere som har giddet å sjekke YouTube-kanalen vår på noen tidspunkt, eller som kommer til å gjøre det. Eller kommer derifra. Så vil dere se at vi har de mest populære videoene våre er de som heter Fortellingsstund, der vi tar et gammelt folkeeventyr og peker ut ting som vi synes er ironisk eller morsomt med de, og liksom forteller de. Vi gjenforteller de sånn som de er omtrent, bare med... Vi ser det fra litt andre synspunkter og sånne ting. Og vi fremhever gjerne enkelte ting, og vi overdriver enkelte greier. For det som er felles for alle norske folkeeventyr er at de har ingenting som ligner på moral i seg. Hvis du har sånn gutten som ropte ulv og sånt, så er det liksom en moral der. Du skal ikke fortelle løgner fordi det er ingen tro på deg. Og... Mens i norske folkeeventyr så er det bare sånn, Espen skulle ha drept et troll fordi han var en kuk, og så stjal han gullet hans. Han lurte trollet til å ta selvmord, og sånn en piss, eller sånn. Tre bukkene bruse, ja det var troll under broen, så derfor gikk de en etter en, og så der de solgte hverandre ut til trollet, sånn, ikke drepp meg, drepp broren min i stedet for ting. Sånn der jævla pysete, forbanna backstabbende drittsekker, som trollet gjør aldri noe gale, men i hvert fall. Det er jo nesten som, altså, jøder blir ofte sagt. Jeg håper det går noen bra sted med dette. Ja, for det trollet er basert på utseendet til jøder. Ok, det norske trollet. Ja, okay. Det er sånn lang nese, og måten ansiktet formen på er en karikatur av karikaturene til jøde. Altså, de blir dømt på sin etnisitet. Det er litt morsomt med trollen at de er kjipe bare fordi de er troll. Sånn som sagt, troll i Askeladden og grøtspisingen, eller hva er det så jævla eventyr det heter. For han gjør ingenting galt i det eventyret i det hele tatt. Han kommer og sier, hei, ikke kutt ned skogen min, og så driter de, og så går Espen og dreper han. Eller Espen lurer han til å ta selvmord, enda verre. Dette eventyret her har ikke noe troll i seg. Det vi har gjort er at vi har skaffet oss de to bøkene til Asbjørnsen og Mo, eller de to samlebøkene, jeg vet faen om det er flere versjoner av de eller noe sånt. Vi er nummer 1 og 2, mer eller mindre. Ja, og de er fylt av korte eventyr, så nå skal jeg lese opp et som jeg aldri har lest før, og vi skal sjekke om det har noen moral og diskutere det. Kan være at vi blir overrasket, kan være at det er jævlig spennende. Men det er jo bare 1,5 side. Det er det som jeg ble til å merke med en gang. Jeg så i notfortegnelsen, så jeg at dette eventyr er bare 3 sider langt, så tenkte jeg, ja, det passer ganske greit å lese opp på en podcast. Og så er det første biten jeg merker at, ok, eventyret begynner halvveis nede på den siden som det er på. Ja, men det er jo standard for mange bøker til. Ja, ja, så det kapitlet begynner liksom halvveis nede på siden. Så det er en halv side først, og så er det et stort bilde som tar opp neste siden, så det er en av de 3 sidene. Og så er det sånn 4 linjer før det er et nytt bilde på den siste siden, og så er eventyret over. Så det er totalt nesten 1 side, kanskje med bildet. 75% av 1 side er hele eventyret. Så nå skal vi sjekke om dette inneholder noe moral, eller om det gir noe mening på noen måte. Eventyret heter Gutten og Fanden. Vi snakket om det i stedet, at det er enkle ord som er jævlig vanskelig å uttale på bergensk, for det er sånn som Fanden. Det er sånn ord som vi bare drukner det inn i. Fanden. Ja, vi har spørsmålet som vi sier fan. Ja, det er akkurat som navnet Aurora,
Det er, du må liksom gjenspørre, hva man sier du da? Eller, Aurora. Det blir sånn, Aurora. Ja, det var det jeg sa på en liksom, liksom. Jeg snakker veldig sløft, for det, ja. Jeg er en folk i bakgrunn, og jeg, har ikke noen fremtredende stemmer. Så det er, og jeg nevnte for deg også at hvis jeg... For eksempel er med noen kompiser og sier hei, skal jeg gå og kjøpe, og det jeg har lyst til å si er kebab. Men når jeg sier det på bergensk, så blir det hei, skal jeg gå og kjøpe kebab. Ja, vi går og ta en kebab da. Kebab. Enkelte ord kebab. Funker ikke på bergensk, for det, du må rett og slett uttale det mye tydeligere enn vi gjør. Så det blir sånn, blir du med å kjøpe kebab? For det, jeg er nok med å si kebab. Det er kebab. Så grunnen til at jeg kan få det er fordi at det er eventyr heter gutten og fanden, men vi sier gutten og fanden. Det var en gang en gutt som gikk på en... Beklager for å avbryte, men gutten er også et ord vi ikke sier bra. Det er jo det blir ja, gutten. En, men det er jo gutten. Av og til så den sier jeg... Inne her. Det, men vi dropper... Du vet når man sier sånn, gå henten, da sier jeg også den, D-N, i stedet for den. Gå henten. Ja, og så sitte, nei, sotte, det er et ord jeg bruker hele tiden når jeg snakker. Men ja, ja. Jeg vet ikke hvordan man sier det på bokmål. Hvordan skriver det? Hvordan skriver man sotte? Jeg har sotte meg ned. Jeg har sittet meg ned. Jeg greier ikke å si det. Hva faen? Okay. Nei, men greit, fuck det. Jeg går til å lese. Ja, ok, nå har vi spurt av nok. Gutten og fanden. Det var en gang en gutt... Jeg... Faen at jeg ikke får begynt denne setningen, din kuk. jeg bare veltet whiteboardet som står på en ustabil greie. Jeg vil ikke bare ta den ned, vi er nesten ferdig. Jeg skal bare viske ut det vi nettopp diskuterte. Jeg kom på en ny ting forresten som er en liten avsporing, sånn at vi aldri får begynt på dette eventyret. Nå er det jo sånn at etterpå så skal vi ha besøk av... Espen, hold deg fast. Jeg vet at du ikke klarer å holde deg fast, fordi at... Nei, for jeg må på do, det er ikke... Nei, faen, hva du er. Nei, fordi at vi skal jo faktisk ha besøk av selveste Tom Hanks. Jeg vet at dere kjenner venn til det i episode 0 av Folken i bakgrunnen. Men nå kommer snart, han er vel Oscar-vinnende skuespiller, Tom Hanks. For Forrest Gump, det er jo den han er kjent med. Har han vunnet en Oscar? Han bare nummer 1 nominert. Nei, for han danket, jeg husker talen til Tarantino når han endelig vant en pris, så sa han, nå er jeg dratt rundt omkring i landet hele tiden og tapt til Forrest Gump. Nå er jeg... Ja, men det var ikke bare filmene, vant han... skuespiller, jeg driter noe det. Ja, han har vunnet en eller annen pris. Han kommer her, så hva faen, vi kan ikke... Saving Private Ryan har jo også fått et eller annet for, det kan jeg tenke meg. Ok, så nå tar vi det. Så er Da Vinci-koden, det var jo mye jævlig. Så nå går vi over til å lese dette på Banneventyr. Hva du skriver nå? Tom Hanks. Ja, jeg skriver Hanks. Helvete. Han må jo signere pleksene våre innen han kommer over. Er vi klar nå? Skal vi ta en... Det er din avsporing, okay. Så fuck you, nå. Ok. Men du? Nå, ok. Ok, her kommer eventyret. Det kommer til å være mye kortere enn alle avsporingene som vi har tatt. Gutten og fanden. Det var en gang en gutt som gikk på en vei og knekket nøtter. Så fant han en... Knekket, det er også et ord som ikke funker. Så fant han en ormstukken igjen. Hæ? Og med det samme møtte han fanden. Hva fant han? En ormstukket. En nøtt som... En orm hadde spist. Jeg vet ikke faen hva det betyr. Helvete, vi finner mange av disse feilene. Eller mange av de problemene som vi ikke gjør. Altså hvis vi skulle lage en fortellingsstund om dette, så måtte vi oversette ordet. Jeg bare dret i det. Ok, så fant den dukker opp i det han finner nøtten som det er et angalt med. Er det sant, sa gutten. Det de sier, at fanden kan gjøre seg så liten han vil og tvinge seg gjennom en knappenålshull. Ja, svarte fanden. Åh, la meg se det, og kryp inn i denne nøtten, sa gutten, og det gjorde fanden. Ok, så jeg antar at ormstukket betyr at det er et hull på nøtten som fanden kan gå inn i. Okay. Så djevelen, fanden, har gått inn i nøtten. Jeg tror i originalversjonen så er det gamle Erik, for det er jo navnet på Satan i Norge. Det er jo faen vi sammen, da. Faen, jeg ser på frekvensene at det er mumlet vi som bare faen. Da han vel hadde krøpet inn i den gjennom makkhullet, satte gutten i en pinne. Nå har jeg det der, sa han og stakk nøtten i lommen. Jeg synes det er felles for Satan i alle sånne fortellinger at han er jævlig tilbakestående. Hvorfor skal alle kristne... Hva er greia når de lurer Gud, men ikke Askeladden? Hvorfor er kristne så jævlig redd for Satan når de kan drite seg på sånne ting? Så... Har ikke han makt nok til å komme seg ut av den gjennom nøttet? Ja, hvis han har makt til å krimpe seg, så har han makt til å øke massen. Ja, hvis han blir stor igjen, så, klarer han å komme seg ut. Han sprenger den jævla nøtten. Det tenker jeg også. Med mindre, han spiddet Satan når han tok denne kvisten gjennom. Ok. Nå har jeg det der, sa han og stakk nøtten i lommen.
Ja, det er der du vil ha Satan. Jeg går rundt med Satan i lommen, jeg. Da han hadde gått et stykke, kom han til en smie. Der gikk han inn og ba smeden om han kunne slå sunn nøtten for han. Ok, han vil ødelegge den igjen. Hvorfor trenger han en smie for å gjøre det? Det er hammer. Jeg kan ikke gjøre det med foten. Han kan... Kanskje han tenker han smer. Kanskje han gjør det med en stein. Gjennom han inn der. Ok. Ja, det skal være lett gjort, svarte smeden. Og tok den minste hammeren sin, la nøtten på smistedet og slo til. Men den ville ikke gå i stykker. No shit, det er Satan inne. Så tok han en litt større hammer. Men den var heller ikke tung nok. Da tok han en enda større en, men det gjorde heller ikke. Så ble smeden sint og... Hengte seg. Trakk fram storsleggen. Nå skal jeg få deg i stykker, sa han og slo... Hva faen er det? Og slo til alt han orket. Og så gikk nøtten i knas, og halve smitaket fløy av, og det braket som om hytten skulle ramle ned. Jeg mener, fanden var i nøtta, jeg, sa smeden. Det var han så, skjeggutten. Hva faen? Ja, så en eller annen gang på 1700-tallet så drepte de Satan. Åh, jeg digger det. Hele pointen med vitsen var at de sa, hva faen i helvete? Det var et ordspill. Det var en forbannet ordspillsvits. Det var en hel side bare for å komme til en elendig ordspillvits. Og hva faen i helvete var i pointet? Ok, så litt, hvorfor dukket Satan opp til å begynne med? Skjønner ikke jeg. Og... Fordi det var nøtter. Han liker peanøttsmør og syltetøy. Så derfor så han nøtten. Han er dum nok til å bli lurt inn i en jævla nøtt som han ikke klarer å komme seg ut av. Og så blir han drept av en smed. Hvorfor skal han ha smed? Ok. Og liksom, de kunne jo bare sløyfet alt som var i den. De trengte ikke alle de hammerne. Det kunne vært den første og den andre, og så storslagen. Det trengte ikke. Hvis jeg hadde vært smed, hvis det ikke første gangen det fungerer, og ikke andre, da hadde jeg gått rett på den største. Jeg hadde ikke bygd meg opp på, hva faen. Men det er jo et lignende plot point. Men er gutten sitt point at han er så drepe Satan? Altså... Fanget han inn i nøtten. Med den moralen der, så betyr jo det at all ondskap er ferdig etter det tidspunktet. Så Hitler og Stalin og... Ja, det... Hvorfor kunne ikke gutten si til smeden, hei, Satan er inn i nøtten, kan du ta dreppen der? jeg tror det som faktisk hadde skjedd, hvis dette... Ja, det kunne skjedd. Så hvis noen hadde fått Satan inn i den nøtten, så hadde han løpt som faen til han smed. Hvor gjør han sklyst den her? Satan er inn i knuset før han kommer seg ut. Og så er det han bare, ok, så drar han fram først. Og så slegger han så Med tanke på at de vet at Satan ikke er død, eller at hvis man er kristen, at Satan ikke er død, betyr det at han sannsynligvis bare kom inn i nøttene og bare, ja, faen, gutten har sperret meg inne. Jeg får vel teleportere meg vekk med mine satanske krefter og sånt. Og så drepte han gutten og smeden på flekken etter det der skjedde. Han kan begge to verdens kjipeste sykdom. Jeg ser for meg en øyne. Han kan begge AIDS. Men de øynene smelter og lever et horribelt liv. Jeg ser for meg, han er havnet inn i den netten, så la han seg til å sove eller noe før han kjørte den pen igjennom. Og så bare, hva faen kan du synes du gjør det slår på nøtten mens jeg sover? Det var jævlig morsom hvis de bare knuste nøtten, og så var Satan inn i den for nødvendig, og så drepte han i meg en gang. Han bare... Nå drepte dere. Så for å oppsummere den historien, den søg. Det var ingen point. Ordspillsvitser er ikke gode. Det vil si, det skal ikke vi snakke feit ut om med... Har vi gjort noen ordspill? Ja, jeg har gjort Kjære Nils. Ja, Kjære Nils, det er jo ordspill. Ok. Det er en video vi har lagd på YouTube, by the way. Så der, har du... Hvis du noen gang sitter på en fest eller noe sånt, så vet du hvilken historie du skal fortelle. For alle kommer til å le til denne. Jeg tror folk hadde kommet til å le av at jeg forteller den, enn at jeg forteller den. Jeg liker faktisk at det var en vits inni der. Det har aldri sett en vits i... Altså, hele dritten er bare... Så legger han opp det han skal. Ja, jeg må gjøre det nå, midt i innspillingen, så jeg er nødt til å reise meg opp og sette den. Ok, men Espen, nå tar vi og inviterer Tom Hanks inn da. Bare sette deg ned og vente på at han kommer. Ja, jeg får vel gå på do. Hei da! Hva faen er det sånn du skal sitte? Åh... Faen, ja. Det er jævlig kjipt at du skal stikke akkurat når Tom Hanks kommer. Ja, jeg håper ikke det. Det er ikke flere ganger at en av oss må tilfellig ut når intervjuobjektene kommer. Ja, greit, så får vi gå ut. Ja. Jeg var... Hei, Tom Hanks. Nei, hello, I mean. Yeah, I don't know any Norwegian. Welcome to us, Academy Award nominee Tom Hanks.
I didn't just get nominees, I won that shit. Well, the first thing I noticed is that you don't really sound like Tom Hanks at all. There is nothing similar about the voice whatsoever. But you can suck a dick. Like, or a cock, if you want. It sounds like the worst impression I've ever heard in my life. But you are Tom Hanks, so... Yeah, you can obviously see me in front of you, so you know I am Tom Hanks. Tom Hanks. I've come to understand that you are fluent in Norwegian. But that was wrong. Oh, okay. Nei, bare kødder, jeg kan snakke norsk, altså. Jeg suger faktisk engelsk. Det var merkelig. Ja, god dag, du snakker norsk, altså. Det er en fun fact som veldig få vet om deg. Jeg synes det er jævlig rart, og siden jeg egentlig snakker norsk bedre enn jeg snakker engelsk, jeg har aldri skjønt hvorfor folk antar at jeg kan engelsk så jævlig bra. Jeg skjønner ikke, hvorfor driver de hyrer meg inn i filmer og får meg til å snakke engelsk når jeg ikke kan engelsk? Det var en fin latter også. Jeg liker også at du... Jeg liker også at du... Du snakker om flytende Bergen, skulle jeg hele fucking... Men det jeg lurte på er... Jeg tenkte jeg skulle intervjue deg litt, da. Ja, det er jo derfor jeg er, da. En av de rollene du er mest kjent for å spille er jo Forrest Gump, som er litt sånn... han er litt... jeg vet ikke hva ordet er for noe... Han er jo direkte tilbakestående, mer eller mindre. Ja, det var litt ufint... han er jo heldigvis ikke like dum som, du vet, meksikanerne som prøver å komme seg over regjeringen Donald Trump skal bygge. Du vet, forresten når Tom Hanks går offentlig ut med dette og støtter Donald Trump som eneveldig herre over verden. Åja, du var litt mer rasistisk enn jeg trodde du kom til å være, og Donald Trump. Det er rart. Hva kokain gjør med deg? Ja, du er også dopmisbruker, du altså. Hva kaller du dop mer enn medisin? Medisin. Ok, ja, det stoppet meg litt. Jeg hadde noen spørsmål. Hadde du noen spørsmål til meg? Ja, vi kan jo snakke litt mer om politikk da. Jeg vet ikke om du har fått mer disse... disse greiene om abort og sånt. Jeg er jo ikke for abort. Hvis folk blir voldtatt, så er det deres egen skyld, så da kan du faen ikke drepe en liten unge bare fordi de har fått seg litt på kvelden. Nei, men helvete, Tom Hanks. Kom deg ut her for din jævla svin. Nei, helvete, han var et gasslopp. Jeg kom Espen tilbake akkurat samtidig som Tom Hanks. Det var jævlig merkelig. Jeg ga han en albu, for å si det sånn. Jeg er ikke sikker på om det der var en sånn, Hanks. Skjønner man det der siste innom, vet du. Jeg er ganske sikker på at det var et medlem av demokraterne, eller noe sånt. Ja, altså norske demokraterne. Jeg tror ikke vi skal invitere han tilbake igjen. Jeg mener han plutselig kommer i episode 5 eller noe sånt. Jeg må egentlig gjøre på do, jeg også, så jeg tror egentlig vi kan avslutte dette. Jeg må på do en gang til en gang, så... Er det virkelig, da? Ja, jeg har merket i løpet av de kommende episodene at du også stikker på dass jævlig ofte, akkurat når vi skal ha gjester. Det er noe faen, jeg tror noe, du har jo en eller annen gang kommet til å gjøre det. Ja, altså, av og til så bare må jeg på dass om bare en gang, og så må, kan bare gjesten være der i sånn 10 sekunder. Utenom når vi har sånn 5 minutter igjen i podcasten, da greier vi å holde oss. Ja, men greit. Dette var introduksjonen til folkene i bakgrunnen. Faen, fikk du han til å signere gjestetavlen? Nei, faen, jeg glemte vi. Vi går ikke an å signere den uansett, for vi har faen ikke noen... Ja, jeg lurer på å skaffe en sånn hyttebokaktig grei. Ja, vi har en tavle som vi har lyst til å signere alle gjestene vi har på, men vi går faen ikke an å skrive på den, for vi har ikke ordentlig spritus som holder på hva noen materiale er. Jeg tror det er materiale som ikke absorberer det på noen som helst måte. Så vi burde egentlig bare få et eller annet sånt aktig. Ja, men fuck det da. Jeg pekte på noe, by the way, når jeg sa sånt. Ja, veggen. Nei, ikke da. Så vi sier... Det var faktisk en vegg. Ja, men fuck det da. Vi tar og avslutter podcasten. Dette var introduksjonen til Folkene i bakgrunnen, eller Folkcast. Vi vet faktisk ikke selv hva podcasten heter. Du kan finne mer på folkene.no. Du kan finne mer om oss på youtube.com/users/folkene i bakgrunnen. Eller du kan bare skrive youtube.com/folkene i bakgrunnen. Eller bare søk på Folkene i bakgrunnen. Det går sånn. Eller bare søk på intervjuet nå. Søk på fortellingsstunden eller noe sånt. Ja. Ha det bra. Har du avbrutt mitt innsats? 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 Har du avbrutt mitt innsats?